Debutantene fra Haugesund var det. Vant. Og vi går til og med til graten, altså. Men det er sikkert ikke sånn som man ser ut. Det er bare noen som samler på en fotografer. Jeg er ikke interessert i den fisken der. Kom her da. Det er bare du som er så mye kjendis. Nei, da du skjønner det. Borge, sønnen min, Håkon Magnus, er så interessert i å få autografen min, og så er det så beskjeden, ikke sant? Jo. Er det greit? Ja. Nå tar vi oss sammen, ikke sant? Er du Ragnhild Larsen? Ja, god dag. Borge. Ja, det er morsomt å se deg i naturlig størrelse. Ja. Du, når jeg først tar deg, Borger. Ja. Når kommer egentlig Rune Larsen? Hva? Jeg er virkelig på tide, for det har vært en del innslagere. Ikke akkurat oppbyggelig art, jeg må dere særlig si det. Og altså, jeg kan ikke noe for det, men altså, han Bjørn Eidsvåg, jeg kan ikke noe med han. Det er kul, hva mutteren er kristen og greier, ikke sant? Ja, det er så mange måter å være kristen på, vet du, Håkon Magnus. Rune Larsen knuser hjerter, Bjørn Eidsvåg knuser glass. Ja. Det hjelper ikke å bli fred, bare hver gang jeg gjør etter plate, vet du. Da har du tenkt å frike ut og holde andakt her, eller? Hva var det for noe? Nå skal du huske på at det var for din skyld jeg kom hit. Hva? Var det det? Ja, jeg vet hvor interessert du er i å få autografer, ikke sant? Ja. Ja. Og nå har jeg tatt meg opp hit på Lillehammer, sånn at du skal studere disse menneskene på nært hold, ikke sant? Og så få et innblikk der, ikke sant? Ja. Ja, det er veldig stolt av, må jeg si. Jeg kommer til å bli... Ja, og så har du samlet deg. Er du ikke stolt av meg? Jeg kommer til å bli den bygge helten på skolen, og jeg kommer tilbake med autografen til Ole Ivars og kona til Gerhard Heiberg sin. Ja, er ikke hun flott? Er ikke den flott av med det da? Det eneste grunnen til at jeg kom hit med deg var for at jeg gjerne ville ha spilt demoen min for noen av kule folka i bransjen, ikke sant? Ja, du skjønner det, Håkon Magnus. Jeg har spilt inn et lite lyddom på rommet sitt. Det er jo ganske søtt, ikke sant? Det er ikke søtt, det er bare du som ikke skjønner deg på det i hele tatt, ikke sant? Men som skjønner seg på dunk og bråk og banka, du. Hva? Nei, jeg skal si deg en ting, jeg. Jeg lar han holde på, jeg. Så holder han seg i hvert fall inne fra gaten i den stunden. Ja, i dag det er jo så mye svineri. Altså, det er jo bare hasj og kebab og jeg vet ikke hva. Og så går de ned på dette blitzet, så drikker de sånn molotov cocktails, hva? Gjør de? Jeg sier som søsteren min, man skal være glad hvis barna holder seg inndørs, ikke sant? Ja. Men du... Jeg tror kanskje ikke folk er interessert i å høre dette lydbåndet. Nei, men så, du kan... Jeg føler at vi har... Det er teknopop, altså. Ja, det hjelper ikke. Vi har en gruppe som vi kaller for det Crazy Lollipop Dickheads Monster Group. Pop Magnus. Og vi har jo en vanske fete arv som er lurt på. Nei, men kan du ikke være så gulig gulig sånn, jeg blir her! Hold opp dette lydbåndet. Okay. Jeg fatter ikke du som er så godt opprett. Du skulle være litt mer sånn som han Andenes, du. Leif Arne Andenes var han som spilte... Det var han som spilte kalasjen i går på flygelista. Ja, det er kjekk ungdom. Hvorfor er ikke du sånn, hva? Det har jo aldri manglet på muligheter og oppbacking for deg, eller? Nei. Eller var jo jeg som fikk deg til å begynne å spille valthorn? Ja. Kanskje da du fikk øve meg munnen din? Var det noe rart? Jeg fikk jo leppa i klem mellom valthorn og reguleringen hver gang jeg skulle øve, ja. Ja, jeg husker i hvert fall. Å, du hadde sånn, du hadde hovedrollen som syngende engel i skoleavslutningen, husker du det? Du, det er noe å rippe opp i foran alle disse folkene. Han stod på scenen Borger inn i alt for store kjortler. Ja, du glemte jo teksten da, selvfølgelig, så jeg var jo nødt til å komme og hjelpe deg i andre verset. Kan du huske det? Husker du noe av det? Det er lett å glemme, skjønner jeg. Og hele skolen kalte meg for mors lille engel i flere måneder etter meg. Ja, men du er jo mors lille engel, lille nuttebassen. Ikke brød kapsen og pinsa mine, da kommer helt uorden her. Jeg skjønner ikke, du hva var dette her i sted, for eksempel? Det er rutsmusikk, hva? Ja, altså... Nei, altså, voksne menn med skjegg og fletter og høye... Nei, altså, hva blir det neste da, spør jeg? Altså, negre på norske plater? Ja. Det er ikke det at jeg har noe mot negre, men jeg mener, altså, alt i sin tid, da, Borgit, hva? Jo, jo, jo. Altså, sorte folk som hopper opp og ned og slår opp trommer, ja. De passer nå best i bakgrunnen, da, når Toppen Beck intervjuer meg sånn her i Afrika. Ja, ja. Har du ikke kommet over det der Toppen Beck-kikket ditt ennå, da? Ikke noe galt med Toppen Beck. Jeg skal si deg en ting, hvis Toppen Beck og Rune Larsen hadde vært her oppe på dette Paralympics og intervjuet disse folkene og klappet litt på hodet, ja, så bena deres vokser rett ut igjen. Det er ikke det at jeg har noe mot utenlandet. Nei, nei, det skjønner jeg. Vi ikke tar det sånn, for jeg husker godt vi var sydover på, vi var på grisefest. Jaha. Og vi voksne drakk som Shangri-La og sånt. Kan du huske noe av det? Ja, den kvelden hadde du en skikkelig sprekk, mutteren. For noe tøys, jeg hadde aldri hatt noen sprekk. Nei, altså oppe på podiet i Borgen så sto det altså unge flotte menn med reisning og kokosnøtter og spilte på bazooka. Ja. Du, det var den kvelden du traff den søte unge piken, var det ikke det? Nei, det var den kvelden du traff den søte unge faren hennes. Den fra Uddevalla, hun var nemlig 12 år, hun. Og resten av ferien så måtte jeg sitte barnevakt for hele nede på hotellet. Mens du var på øytur med han her i fatteren denne seint og tidlig, husker du det, eller? Ja, takk, jeg måtte bruke tre turmer kanne stene til meg. Ja. Og hva så? Pakke morgenen rett på et lite sted. Kan ikke jeg slå ut håret av og til? Du er frekk. Du skal huske på en ting. Du har et navn å leve opp til, Håkon Magnus. Ja. Nei, nå synes jeg vi skal vise dronningen hvor flink du er blitt og trene på holdningen. Skal vi gjøre det? Nei, vet du, jeg tror ikke hun er så hypp å se. Nå løper du opp og ned trappen der akkurat. Like strang og rank og rung som prinsen var når han løper opp med ordflammen. Kan du gjøre det? Kan ikke jeg få slippe det? Har vi sett denne videoen 12 ganger til ingen nytte da? Ok, da får jeg være
hvert fall finne frem lifetime min, da. Ja, så kan jeg bare leave Ullmann akkurat når hun ferdig med å avslutte eventyret, og så kan Borge være den andre gammel som prøver å snakke engelsk, ikke? Ja. Jo, jo, jo. Håper Magnus. One, two, three. Slo du det nå, da? Ja,